Hallo, og velkommen til enda en Feed the Flame spesial. I dag kommer en ny versjon av Direwolf 20 sin modpack. Og vi kommer til å bytte over til den. Det betyr at serveren sånn som den er nå, den forsvinner. Og i denne anledningen så koser vi oss litt på serveren før vi går videre. Så her har du altså Prestviken som gjør seg klar til et eller annet mystisk her nede. Vi kan bare kikke. Han har kost seg litt med noe TNT. Dere ser kanskje på barene mine så har jeg noe litt kraftigere. Prestviken har vært oppe i her. Jeg husker Bjørn Ole. Og så øver Peta nuken, eller nuclear reaktoren hans. Det kan ha vært at det var noen som satte i et par ekstra celler med uranium. Men det vet jeg ingenting om, holdt jeg på å si. Så da sprengte jeg ganske godt her, og så har jeg brukt World Edit. Og så prøvde å regenerere til sånn som det var når verden ble generert. Men jeg fikk ikke med meg hele. Men jeg tenker serveren skal ned uansett, så derfor lar vi det gå. Skal vi se om han faktisk får planta noe her. Det hadde jo vært spennende om han faktisk klarte det. Nå ser jeg han er på vei inn i claimen min. Men det ser ikke ut som han forstår det, at han ikke får tilgang. Det vi kan gjøre, det er vi kan jo hjelpe han litt. Skal vi det? Da går vi rett og slett inn i reaktoren min. Åpner den opp. Og så tar vi og setter inn litt her. Jeg skal holde dette, tror du? Skrur man av sånn at vi kan komme litt på avstand og så se. Bare dekker med alt her. Nå kommer han til å bli sprengt i fillebiter. Men det er jo bare del av skjermen. Sånn, da setter vi den på og så springer vi opp og flyr. Nå er det ganske polstret rundt der med reinforced stone, så jeg er litt spent på hva som faktisk ryker. Der sprengte det, ja. Trenger det sikkert litt tid. Ja da, der. Det er i grunn overraskende lite. Altså du ser her, ja, den kista er sprengningssikker, da. Men det var jammen ikke mye så fort, egentlig. Så er veldig ting som drukner den, så triste skjebne. Men vi skal nuke litt til med. Skal vi se her. Vi kan jo vi grave opp her igjen med, og så setter vi en her nedi. Om jeg sier en, så mener jeg flere.
4 nok? Ja, jeg tror det, altså. Vi har som sagt dobla radiusen på nukes. Så dette kommer sikkert til å ta med det meste her, vil jeg tro. Får vi se. Der. Da sprengte det i hvert fall, og han var nede i der en plass. Får vi se hva som står igjen. Det loader ganske tregt når at vi sprenger sånne store områder. Der, vet du. Ja. Og da er det enda to igjen. Ok. Og der sprengte de. Oi, oi, oi. Dette ser bra ut her. Liker jeg det. Helt ned kommer. Den var ikke helt ferdig her. Det røyk faktisk gården min. Med kyr i hvert fall. Også disse løgne kuene her også. Greia er den at Prestviken han begynte med bombarderinger litt før jeg er helt bombesikker på om at den siste backupen av serveren ble kjørt gjennom. Men om vi går et hack ekstra tilbars, så skal vi jo teknisk sett ikke måtte komme tilbars til denne serveren i hele tatt. Der ser vi da omfanget av 4 nukes i lag. Hadde ikke trengt så mange. Men når vi først skal holde på, så er det jo kjekt å gjøre det skikkelig. Lurer på om at vi skal ta huset mitt også. Sånn. Sånn. Hei. Der var det en gjeng. Og jeg driver med å bruke alle de kommandoene vi har. Jukser rett og slett det vi kan. Jeg kommer ikke til å klare å komme seg vekk, for å si det sånn. Og nå ryker nok dette huset ned til bedrock. Nå skal det ha sprengt. Så
Så han bare om serveren henger med. Det er en av stråling. Her oppe henger da hovedet til Sindre. Så er det eneste som er igjen av huset mitt, utenom disse... Nei, der for det jo. Det er litt sånn reinforced stone her oppe. Men ellers så er stort sett alt vekk. Noe sånne... Blokk... Nei. Der. For det jo. Godt vi kan ha det litt sånn kjekt så dette innimellom. Her er det som var Jørgens Bjørnolde. Og det som står igjen her, dette sto igjen forrige gang vi prøvde oss på Nuka-serveren. Det sto rett og slett dette tårnet her. Og så er det eneste som sto igjen. Jeg tror muligens at han skal få for en klar rett og slett ikke å overleve det. Sånn. Da registrerer du ikke at han faktisk i creative mode. Så, men jeg er der. Nå flyr han. Da tar vi rett og slett... mellom disse husene også. Nei. Hevner inn i kista, Sindre. Sånn. Så må vi ha en redstone torch. Sette meg der. Og så er jeg litt spent på hva som skjer med plattformen hans halvverd som er så langt vekk. Om det skjer noe i det hele tatt. Det er, ja det. Kreft i disse nukene, for å si det sånn. Det er det som står igjen. Her ser du at altså, omkretsen på den sprengningen. Og der skal husene være vekk. Det er jo her med kun et par bilder igjen. Sånn, så dette er en enkel måte å rett og slett ødelegge en Minecraft-server på. Det jeg nå vil gjøre, det er... rett og slett prøve å ta alt dette tilbake til sånn som det så ut med World Generate. Da setter vi et punkt
så langt ute som dette, tror jeg. Som er helt ned til bedrock, faktisk. Nei, sånn. Ganske høyt opp over disse her. Jeg ser dere han gjør seg klar til en uke han sjekker på. Jeg sliter med å loade litt chunks her. Jeg ser ikke på den andre skjermen nå at han plante veldig mange nukes. Så jeg er litt sånn bekymret for hvordan serveren i hele tatt kommer til å se ut når han er ferdig her. Det igjen faktisk sprenger. Det er der borte, ja. Så jeg skriver sånn nå da. Det jeg frykter, det er jo at nå krasjer hele greia. Får man rett og slett se. Det var nok her han kjørte de av. Som satt på kartet, ja. Hva da? Så man prøver ingenting. Se om man klarer dette. Venter med et lite øyeblikk til, og så ser vi. Hvis det ikke skjer noe, så bare stopper jeg det for nå, og så er vi tilbake med en helt ny verden neste gang. Der krasjer vi, ja.